Aksel, ja. Bruktbåttips. Skal vi selge på det, eller? Det må vi gjøre. Ja, skal du ha lista her, eller? Ja, kan jeg ta den. Ja, hva har du kippet å skrive om? Det er jo en elefant i rommet her. Ja, du tenker kanskje på Albin Vega? Jeg tenker på Albin Vega. Hvorfor så dramatisk, lurer du kanskje? Vel, la meg fortelle deg. Grunnen er at vi skal undersøke Albin Vega. Og Albin Vega, det er ikke en hvilken som helst båt. Vi skal nå vise deg prosessen vi gikk gjennom for å komme til bunns i denne båten. Båten vi fra før av visste hadde seilt langt, men som vi helt ikke skjønte hvorfor. I serien Bruktbåttips vurderer vi ulike båter ut fra lesernes erfaringer, samt egen research. Og vi begynner med å se på sistnevnte. Det hele begynner med et Google-søk. I Vegans tilfelle var det mange treff og mye å gå gjennom. Deriblant mye dårlig informasjon. For å høre alt om Albin Vega må du lese saken i bladet eller på seilmagasinet.no. Men her er konklusjonen. Styr unna! Etter å ha lyttet til våre lesere og satt oss grundig inn i båten, er vårt inntrykk det at Albin Vega er akterutseilt som bruktbåt, og at den nyter et ufortjent godt rykte. Et rykte som fort kan få fatale konsekvenser. På nettet florerer det med feilaktig informasjon om Vega og båtens egenskaper. Ofte er det tuftet på en fordreid fremstilling av ulike meritter, og vi anser dette ryktet som et resultat av vågestykket til noen få risikovillige individer, som med sin holdning og sitt pågangsmot kanskje hadde klart de samme bragdene i en hvilken som helst båt. For i bunn og grunn er Vegaen en utdatert konstruksjon, bygget i storstilt industriell stil av en allerede etablert industribedrift, som den gang da, i plastbåtens barndom, så sitt snitt til å tjene penger. Albin har siden laget mange fine båter, men akkurat Vega er litt spesiell. Det virker som at modellen i større grad har oppstått som følge av kommersielle interesser, fremfor, la oss si, lidenskap. Det er mye som er historisk interessant med Albin Vega. Den ble en av de første virkelig store salgssuksessene, og mange har siden hatt store personlige suksesser med båten. Men i motsetning til hva mange virker å tro, så gjør ikke det i seg selv at båten er aktuell som bruktbåt. Båten er og blir en førstegenerasjons plastbåt. Konstruksjonen er såpass gammeldags, og seilegenskapene så merkelige, at de færreste i dag har noe særlig grunnlag for å vite hvordan det seiler, før de eventuelt går til innkjøp av en. Videre har Vegan store strukturelle svakheter i konstruksjonen, svakheter som er uforenlige med å dra på langtur, og som kanskje kan være vanskelig for en nybegynnere å legge merke til. Til tross for dette har Albin Vega fått et rykte på seg som en velegnet langturbåt. Dette er en feiloppfatning med stort skadepotensial, noe vi mistenker mange nybegynnere har slukt rått, og deretter endt opp med katta i sekken. Detaljene finner du i Seilmagasinet eller på seilmagasinet.no.